Torsdag 29. mai 2014 var det 200 år og 10 dager siden grunnlovsmennene på Eidsvoll samlet seg til takkegudstjeneste i Eidsvoll kirke for å gi Gud ære, etter at grunnloven var vedtatt, skrevet og undertegnet. Det er gjengs oppfatning at grunnloven har hatt stor betydning for det gjennomslaget den kristne tankegangen har fått i det norske samfunnet, og har på den måten fått stor betydning for dagens velstandssamfunn. Nå samlet de seg på nytt for å markere sin takknemlighet for grunnloven, denne gangen på Hedmarktoppen ved Hamar. Kristne fra alle samfunn og organisasjoner var invitert, men arrangørene Reform Norge og Oase var spente på hvordan dette skulle gå. Folk kom, og det ble fulle hus på de fleste av dagens arrangement. Det var presentasjon av hvert fylke med innføring i fylkets historie og muligheter sett ut fra en kristen vinkel. Her ble det gjennomført bønn, takk og forbønn. Folk i nord, de vet at det finnes en Gud. Og folk i nord vet at det finnes en djevel. Herre, vi har lyst til å takke deg for nord, at du skatter nord. Herre, vi har lyst til å takke deg for den vakre naturen, for folket der. Høydepunktet målt med publikumstall var The Covenant med Elisabeth og Robert Muren. Det ble trukket fram hvilken betydning enkeltpersoner har hatt for den norske forandringen fra vikinger til kristne. Olav den Hellige og Hans Nielsen Hauge ble nevnt flere ganger. En annen undervurdert vekkelse er læstadianismen. Thank you.
Folket koste seg i det varme, vidunderlige sommerværet som på mange måter kan sammenlignes med det velferdssamfunnet Norge har opparbeidet. Men midt i finværet ble vi tvunget til å tenke, vil dette vare? Thank you.